Det var vi har laget alt det her, vi er blitt flinke nå, skjønner du. Nå er vi helt oppe i en B. Vi skal det laget som tapte serien. Og så til slutt skal vi sortere, som dere ikke kan, men det skal vi gjøre likevel. Ok, det laget som tapte serien, det må da være enkelt. Se på den igjen. Vel, det må jo være helt symmetrisk, det der, sant? Der fant vi det laget som hadde mest. Nå skal vi finne det laget som har minst. Da tar jeg bare kopi av hele skiten, jeg. Og så er det selvfølgelig fristende å bruke de samme variablene en gang til. Men det er litt uleselig for folk. Så vi må lage taperpoeng og taperlag. Ikke vær redd for å ha litt mye kode. Det er viktig som det er så viktig at koden er oversiktlig. Ok, taperpoeng. Vi setter det til en veldig høy verdi. For hvis et lag har færre poeng enn det vi har sagt til nå, så endrer vi her. Og det alle steder som står vinner skal nå stå taper. Av og til, når jeg programmerer, så tenker jeg symmetri. Og de to her er jo symmetriske. Det eneste er at alle steder står vinner skal stå taper, og alle større tegn skal bli mindre tegn. Du bare snur, og alle plusser skal bli minus, egentlig, sånn som vi gjorde i sted. Lag, taper lag. Ligger på bunn i serien med taper lag poeng. Ikke gjort noen feil. Sandnes Hult ligger på bunnen i serien med 14 poeng. Jeg vet ikke, stemmer det? Eller der omkring? Det var forrige uke, ja. Yes. Skal vi se litt på hva som skjer? Vi kan ta helt hele skiten, kjøre gjennom i debuggingsmodus. Ok, det første vi gjør, les inn kamper. Den programmerte vi på leden. Da henter vi alt fra array-et vårt, nei, fra tabell, fra disken. Vi har en tabell som heter resultater. Der ligger alle opplysninger om alle kamper. Den laget vi på grunnlag av en tekstfil, som vi ikke skal rekapitulere i dag. Så går vi gjennom her. Sette antall kamper til null før vi leser hele skiten. Her øker vi antall kamper til 1. Så tar vi en redimpressør på array kamper som var deklarert oppi her. Kamper. Hvis jeg skulle stilt et spørsmål nå, så skulle jeg stilt et veldig intelligent spørsmål. Da skulle jeg svart at det var et veldig intelligent spørsmål. Spørsmålet er, hvorfor deklarerer jeg noe her oppe og noe inne i disse funksjonene? Hvorfor i all verden gjør jeg det? Her eksempel, tellevariabelen integer, deklarert i sett inn. Hvor lenge lever den? Den lever bare når sett inn lever. Så når vi kaller en sub, eller en funksjon, så de variabler vi har inne der, de eksisterer bare så lenge koden er inne i subben. Når vi går ut, så frigjøres den plassen, gis tilbake igjen til systemet, som vi kan bruke neste gang. Bortsett fra det vi har deklarert her oppe, de tingene her,
den, den, den og den, de eksisterer så lenge vi er inne i denne modulen. Så det er mer permanent å deklarere det her enn inne i funksjonene. Disse her, M1 og M2, de eksisterer bare så lenge funksjonen er i fart. Men det her eksisterer i hele programmet. Ja? Jeg lurer på, i den funksjonen der, ja? Er det bare den M1 som får returnert en verdi? Nei. Den er en inngående verdi. M1 får verdien her. Kampresultatet 2 eller 0 eller hva det er. Ja. M2 er også en inn... Ja, der! Uff, der har jeg skrevet feil. Ha, var det du mente? Hvorfor ikke... Nei, det var bare at han returnerer jo bare en verdi, og du har to variable... Ja, det er to variable inn, men det er en verdi ut. Så S-integer, når jeg sier ren poeng 0, da sier jeg denne returnerer... For husk på at jeg tar inn kampresultat 1-0. Men det er da 3 poeng til det laget som vinner. Så det er 2 verdier inn, 1 verdi ut. Men dette er inngående verdier, men det skulle stått bare i val her, og uten at det var noe alvorlig feil. Dette er inngående verdier, bruker de til å regne ut det her, og dette er utgående verdi. Vi kjører, ja, shit, vi trenger ikke rette den. Ok, så vi deklarerer her oppe for at de skal være permanente. Men hvor var det vi var henne? Vi var her. Vi øker R i kamper. Det var deklarert her, og det er definert som et dynamisk R uten indekser, men det definerer vi her nede. Ok, read and preserve kamper 1-1. Legger inn alle opplysninger om den første kampen. Dato, Molde, bortelag, Vålerenga, mål hjemme, mål borte. Alle data ligger som det her. Opp igjen her. Øker antall kamper med 1. Øker R-greier slik at det går fra 1 til 2. Legger inn det nye, nye kampen, og så setter vi sånn. Kontroll, Shift, F8. Gå ut av den prosedyren. Nå har vi lest inn 176 kamper til R-kamper. Nå skal vi sette opp lagtabellen. Og da går vi gjennom antall kamper, 176. Vi ser på hver kamp. Ja, her er det en... Skal jeg pynte på det her? Vid kamper i... Ups. Vi kan pynte på det her, skjønner du. Da trenger jeg ikke å skrive det her om igjen bortover. Du ser det blir litt mer lesbart når vi gjør sånn. Men det var akkurat det samme som sto her. Det er bare liten forenkling, men programmet gjør nøyaktig det samme. Det betyr nå, alle steder foran punktene vil han sette inn kamper i. Sånn som det stod. Men du ser at det blir litt mer lett å lese. Det må vi kjøre om igjen helt inn dit. Der vi kom. 176 kamper. Ser for oss kamp nummer 1. Den har et hjemmelag. Den har et kampresultat. Fra Moldes side er resultatet 2-0. Vi fikk 2, de andre fikk 0. Sett inn, spør, finnes Molde i tabellen, men det er 0 lag i tabellen, så den kjøres ikke. For 1 til 0, nei, den går ikke rundt. Er i større enn antall, ja, legger inn Molde her. Molde legges inn som navnet på det laget, og vi kunne selvfølgelig sagt, hvis vi ville vært veldig nøye, lag antall lag sitt poeng er lik 0. Men det blir nullstilt uansett, men det er kanskje riktig å sette inn 0. Og så regner vi ut poeng. Molde har 0 fra før, det første kampen. Regn poeng, egne mål er 2, 0. Gå inn hit. M1 får verdien 2.
M2 fordi er 0. Er M1 større enn M2? Yes. Regnpoeng 3. Og da går vi ut her. Regnpoeng har nå fått verdien 3. Vi returnerer en integer. Den kommer tilbake hit som 3, og Molde har nå 3 poeng. Det tretallet der er fast. Mm. Altså, men det er jo ut fra sånn man har definert fotballresultatene. At vinnerlaget får 3 poeng, og uavgjort så er det 1-1. 1 poeng til hver, og hvis du taper får du 0 poeng. Så dette er egentlig, det er et fast tall. Men altså, regnpoeng kan returnere 0-1-3, som er da de poengene vi kan få på en kamp. Litt avhengig resultat. Ok, men i den første kampen her mot Molde Vålerenga, så har vi to lag, så vi må jo hive inn Vålerenga i tabellen også. Og hvor mange mål fikk Vålerenga? 0, og de andre de fikk 2. Så da snur jeg på det her. Nå har vi ett lag, vi leter, finner vi Vålerenga her? Nei, for det ligger bare Molde. I er nå lik 2. Legger inn Vålerenga. Vålerenga får hvor mange poeng? Vel, de fikk 0. Molde fikk 2. Er 0 større enn 2? Nei. Er 0 lik 2? Nei. Vålerenga får 0 poeng. Når vi returnerer her, så er det blitt 0 poeng der. Altså har de fått 0 poeng. Vi kan kjøre litt ut i vi kan gjøre det enda mer effektivt. Vi kan gjøre sånn. Nå bare kjører jeg et stykke ut i vei, så vi kommer ut. Vi har fått masse lag. Nå har vi kommet til kamp nummer 30. Det høres bra ut. Ok, da har vi en kamp mellom Odd Stabæk. Odd fikk 2. Stabæk fikk 1. Hvor mange lag har vi nå? 16. Og det er klart at etter første runde, så vil vi ha 16 lag. Ok, nå må vi begynne å lete. Og vi er helt sikre på at vi vil finne Odd her. Siden det er et av de 16 lagene. Det første laget er Molde, ikke det. Det andre laget er Vålerenga, ikke det. Haugesund, Lillestrøm, Rosenborg, Viking, Bodø, Glimt, Ålesund, Sandnes, Ulf, Odd. Der fant vi Odd. Det var lag nummer 10. Er 10 større enn 16? Nei. Så nå vil jo den der aldri slå til, fordi at alle lagene ligger der. Lag 10 sin poeng. Odd har 4 poeng fra før. Så slo de, hvem det var, Sandnes, Ulf, 2-1. Og da skal de få 3 poeng til, og det får de her. Og da har de fått 7 poeng til sammen. Bortelaget var Stabæk. De fikk 1 mål, men motstanderen fikk 2, så de skal ha 0 poeng. Så leter vi etter Stabæk her. Det er klart at her går vi linært gjennom. Det er ikke så veldig effektivt, men det går jo med en kjapp maskin, så går det veldig fort. Ålesund, Sandnes, Ulf, Odd, Stabæk. Det er lag nummer 11. Hopper ut i lig 11. Hvor mange poeng har de fra før? 6. Og så får de 0 nå. Og da er summen 6 poeng. Da kjører vi bare videre. Molde leder, Sandnes Ulf ligger på bunn. Nå er jeg ikke så veldig interessert i fotball, men jeg er i og seg egnet til å bruke fotball, siden det både er tekst og tall, så det er gode eksempler. Da har vi 20 minutter igjen, og da skal vi lære litt om sortering. For neste oppgave nå, lag en sub
som sorterer R-eie kamper på poeng i synkende rekkefølge. Ja, det her er litt ulogisk. Lag skal det stå. Vi skal fikse det der. Vi skal sortere lag i synkende rekkefølge. Hvilket lag har vi definert her? Vi har valgt en litt annen løsning enn i oppgaven. Ja. Det jeg har gjort her da, er jo å finne vinneren, og jeg har funnet taperen. Men hvordan kan vi sortere? Så klart har vi sortert, så er det veldig enkelt, for da kunne vi bare plukke ut vinneren som den øverste, og taperen som den nederste. Men så er spørsmålet, hvordan sorterer vi? Det er mange måter å sortere på. Og det er noen som er veldig effektive, og noen som er ganske ueffektive. Hvis du har n tall eller elementer skal sorteres, så vil en lite effektiv sortering være proporsjonal med n i annen. Altså, tiden du bruker på å sortere øker med kvadratet av antall tall. Ok, har du 10 tall, så er det 100. Har du 100 tall, er det 10.000. Har du 1000 tall, er det 1 000 000. Så du ser at det øker veldig fort oppover. De beste er noe sånn som n ganger log til n, uten å vise å gå i detalj, men de er langt mer effektive, bruker langt mindre tid. Men vi har 16 lag, og selv om vi skulle bruke programmet vår på den engelske serien eller på World Cup, så vil ikke du merke forskjell mellom en dum algoritme og en effektiv algoritme, fordi at det er så få tall. Når n er liten, så er ikke n i annen farlig. Det er når n blir stor at n i annen blir farlig. Så vi skal lage en enkel sorteringsalgoritme. I det kurset skal ikke vi gjøre annet enn lage enkle sorteringsalgoritmer. Men hvordan i huleste skal vi sortere? La oss si, vi forenkler litt. Vi har en tallrekke her. 17, 3, 5, Hvis vi skal sortere de, så ønsker vi altså å få 3, 5, 10, 17. Det jeg vil gjøre nå i min enkle sortering, det er å gå gjennom her. Gå gjennom R-eiet. Og nå er det veldig greit vi har det her R-eiet, og ikke på en fil. Selvfølgelig, når vi har det på en fil i en tabell i Access, så kan vi si order by, og så sorterer Access for oss. Men vi skal jo lære sortering, så det er ikke så god idé. Gå gjennom R-eie. Finn største tall. Ok, vi finner 17. Hvordan finner vi største tall? Jo, akkurat sånn vi fant hvem som vant serien i sted. Vi går gjennom her og finner den som har høyest verdi. Hva skal vi gjøre med den nå? 2. Bytt om største tall med nederste tall. Ok. 17 skal altså ned dit. 10 skal opp. Gjenta. Men unngå
siste element. For vi vet jo at det er det største. Så i sted gikk vi herfra til hit og lette etter det høyeste. Nå går vi herfra til hit. Hva finner vi som det høyeste? Jo, det er 10. 10 byttes om med 5. Setter 5 der, setter 10 inn der. Neste gang så leter vi de to. 5 byttes om med 3. Setter 3 der, 5 her. Og vi har sortert rei. Dette er veldig enkel sortering. Innsetting-sortering heter det. Ok, så vi må gå. For i lik 1 til antall lag. Vi skal finne høyeste. Max er lik 0 poeng. Og så må vi gå gjennom alle, for J lik 1 til antall, ja. Vi kan ta antall lag minus I. Vi kunne selvfølgelig gå til antall lag her også, men det er litt dumt. Antall lag minus I. Vi må unngå den siste. Vi skal se hvordan det her blir. Så må vi spørre. Nå går vi gjennom alle sammen. Og så ser vi at if lag av J sitt poeng er større enn maks, den maks er lik. Nå gjør akkurat samme som gjorde opp for å finne vinnerlaget. Og så må jeg maks lag er lik J. And if next J. Jeg tror vi skal si pluss 1 minus I, for vi må første gangen må vi gå helt ned. Ok. Nå må vi bytte om. Makslag er det som har mest poeng. Av alle disse lagene, vi skal bytte om med lag. Ja. Det er litt tungvint. Skal vi gjøre det omvendt og ta minste, kanskje? For da kan vi bruke I direkte. Altså, jeg bare lurer på om det er enklere å ta det minste først. Så det blir egentlig etterfett, men jeg ser det blir litt enklere. For da kan vi bruke indeks I. Ok. I er den som vi skal ha det minste øverst, og vi har nå det minste I min. Så vi må si at vi må ha en kopi her. Temp er lik lag av I. Vi bare husker den øverste. Og så skal jeg se hva jeg gjør her. Lag av I er nå lik lag min lag. Og så sier jeg at lag min lag. Jeg må huske den verdien I temp, for ellers så ødelegger jeg den. Så jeg tar verdien I den øverste, I lik 1 første gang, og gjemmer I variabel temp. Så tar jeg det som er den minste,
en eller annen og legger inn i den første, og så tar jeg temp og legger tilbake den som den andre var, så da bytter jeg om. Så vi definerer temp. Dim temp as lagtype. Ok, så vi går til en til antall lag, og når vi har gjort det her nok ganger, nå går det vel bra å gå sånn, gjør ikke det? Nei. Se om det her går bra da. Vi definerer denne her min. Skal vi se hvordan det virker det her, så vi går fra alle lagene igjennom. Og så finner vi her, finner vi det minste, det laget med minst poeng. Og vi legger inn det øverst i tabellen. Vi kunne selvfølgelig gjort at det er det største øverst, men det blir det samme. Men litt enklere med indeksene. Bytter om. Skal vi se hvordan det her fungerer? Det var en jord vi ikke hadde deklarert det. Da, så kan vi kjøre den. Her går vi fra jord. Nå er altså min blitt 21 poeng. Finner vi et lag som er mindre enn det her. Der fant vi et som hadde 14 poeng. Og det er lag nummer 9. Så du ser det tar litt tid, for vi må gå gjennom denne her. For hver, her har vi n ganger n, så n i annen algoritme. Vi går gjennom her. Og da sa vi at lag ja, vi tar hele verdien inn, så jeg får ikke med. Det går ikke an å vise hva det er, fordi at det er en hel variabel. Men lag 1 legges inn i temp. Lag 9 har minst poeng, legges inn i lag 1. Lag 9 blir det som før var i lag 1. Og neste gang så er i lik 2. Og den må selvfølgelig gå da fra i, riktig, til antall lag. Sånn. Skal jeg bare skrive ut, jeg kan skrive ut resultatet også da, til slutt. Se om vi gjør. På i lik 1, 2, 3. Lag debug er bare en sånn foreløpig utskrift. Lag av i sitt navn, lag av i sitt poeng. Jeg bare skriver det ut etter debug-vinduet mitt. Next i. Ok, da kan vi kjøre til hit. Vi gidder ikke kjøre gjennom hele algoritmen. Ta vekk den, kjører dit. Nå skal vi se om det her nå ser fornuftig ut. Der er vinduet. Sandnes Ulf 14 poeng, Brann 19 poeng,
Sogndal 20 poeng, Haugesund 21. Begynner vi å nærme oss de beste, Odd og Molde til slutt. Så da har vi klart å sortere. Men jeg sorterte stigende. Det var litt, jeg kunne sortert annerledes, men litt enklere å sortere stigende med hensyn på indeksen. Jeg slipper å trekke ifra. Ok, hva gjorde vi? Jo, vi har en nøkke her som går gjennom alle lagene. Så har vi en lag, så går vi en gang igjen den nøkken. For hver gang vi går igjen den nøkken, går vi en gang igjen denne her, eller egentlig litt mindre enn en. Vi går ikke fra en til antall lag, vi går fra i til antall lag. Det denne her gjør, er noe vi har gjort mange ganger før, plukke ut minste. Vi gjorde det rett oppi her, plukke ut minste. Det er akkurat samme koden her. Så vi går gjennom her, så finner vi minste fra første gangen, fra toppen og ned, fra andre gangen fra element 2 og ned, tredje gangen fra element 3 og ned, og siste gangen det siste elementet. Og så sier jeg det minste, det ligger her. Det legger jeg inn i det første. I lik først 1, så 2, så 3. Så første gangen så legger jeg det minste inn hit. Det vi kan gjøre, vi kan kjøre om igjen. Og så kan vi vise akkurat hva som skjer første gangen. La meg få lov å gjøre det før vi gir oss. Ok. Vi går fra i til 16, alle lagene, fra 1 til 16, og vi gjorde det der, vi fant det minste. Det var lag, ja, her opererer jeg med et lag som består både av navn og poeng. Så vi kan jo fortelle, for eksempel, hva vi kan ta, vi bør print. Skal vi se her. I bøy print. Jeg kan ikke klikke på det her, for det er samme sa type. Lag i sitt navn. Lag i sitt poeng. Og så kan vi ta en gang til. Så vi ser hva vi gjør. Det gjorde vi ikke i sted. Yes. Ok, vi har gått gjennom en gang, og vi har funnet ut at lag i. Ok, øverst i tabellen, på plass 1, så ligger Molde med 53 poeng. Det er helt tilfeldig. Det er fordi Molde spilte den første kampen i serien, altså kom Molde øverst. Men vi vil jo ha den med mest poeng nederst. Ok, da tar vi dette Molde-laget og gjemmer i den variabel temp. Der. Så, hvorfor gjemmer jeg den i temp? Jo, for neste gang blir innholdet av den lag 1 blir ødelagt av den her. Den dyttes inn der. Hva er det i dag som har minst poeng? Sandnes Ulf med 14 poeng. Det gjør jeg her. Jeg tar Sandnes Ulf og legger inn på førsteplassen øverst oppe. Og det er bra. Sandnes Ulf har minst poeng. Det skal lages øverst. Hvis jeg ikke hadde tatt vare på den verdien som lå der fra før, så er man tapt for alltid. Men, jeg laget den i temp, der ligger Molde. Molde legges nå inn som lag 9. Ok, neste gang går jeg gjennom. Nå i lik 2. Jeg går fra jod lik 2. Antall lag. Jeg må selvfølgelig ikke se på det første. Det vet vi minst. Så jeg må unngå det første. Antall 2 til resten. Så kommer jeg ned hit.
så har vi et nytt lag som har 33 poeng, og det er Vålerenga. Det ligger på andre plass, lag 2. Det skal byttes ut med Brann, som bare har 16 poeng. Så det vi gjør her, vi har Vålerenga i plass nummer 2. Vi husker Vålerenga i temp. Vi tar dette Brannlaget og legger inn i plass nummer 2. Og så legger vi Vålerenga i plass nummer 16. Nå i lik 3. På tredjeplassen fra Føl og Haugesund med 21 poeng. Vi gjemmer Haugesund i temp. Nå har vi fått et nytt lag, Sogndal, med 20 poeng. Vi legger det inn i posisjon 3, Sogndal, og så legger vi dette her, hva var det, Haugesund, i posisjon 12. Så nå har vi sortert, nå i lik 4, da er posisjon 1, 2, 3, har de med minst poeng. Nå leter vi fra 4 til slutten, og vi kommer her igjen. I posisjon 4 ligger Lillestrøm. Vi lager Lillestrøm i temp. Det minste laget til nå, det er Haugesund med 21 poeng. Så vi lager Haugesund i den fjerde plassen, og vi lager det andre temp tilbake i den 12. Her kan du risikere at du bytter om fra element 4 til element 4, men det gir vi noe blaffen i. Nå i lik 5. På femte plass ligger Rosenborg, eller på i femte lag i tabellen Rosenborg. Det legger vi hjemme ved temp. Men nå skal vi i den femte plassen, så vil vi ha inn Ålesund, som bare har 24 poeng. Legger de inn på plass 5, legger Rosenborg tilbake der Ålesund lå på plass 8. Nå er jeg blitt like 6, og da vet vi 1, 2, 3, 4, 5, de er fikset. Ja, så går vi gjennom her, og så finner vi det laget som har minst poeng av de gjenværende lagene. Og vi, det var Start med 25 poeng. Legger det inn på plass nummer 6, og så videre nedover. Det neste, nå bare hopper Saftonen 8, 26 poeng. Hvis to er like poeng, så blir det helt tilfeldig hva som rekkefølge de får her. Det neste laget er Stabæk med 27 poeng. Bodø Glimt med 28. Viking med 32. Vålerenga med 33. Lillestrøm med 37. Hvor langt er vi kommet nå? Nå har vi kommet til 13. Her har vi kommet til 14, Rosenborg, med 39 poeng. Og nå har vi kommet til 15, og det er Odd, med 45 poeng. Lag 15 byttes om med 16. Og i lag 16 så blir åpenbart temp lagt, som er Molde. Så gjør vi siste gangen. For Jodd lik 16 til 16. Hva er det Molde som har minst poeng av det gjenværende laget? Og her bytter vi om fra 16 til 16, som er en veldig tåpelig ombytting. Så det er mulig vi kunne unngått den aller siste. For i og med at vi byttet om med Odd, så vi kunne kanskje gått til antall lag minus 1 her, sannsynligvis. Men shit, det virker nå i hvert fall. Så har vi sortert. Er det her vanskelig? Ikke helt lett. Men vi har i hvert fall klart å sortere. Men vi har altså ulempen i en N i annen algoritme. Det er en loop inni en loop. Den har cirka ikke fylt N, N halve da kanskje. Og den er N, så det er N i annen halve.
Men når n er liten, sånn som her, så er kanskje det her den aller beste sorteringsalgoritmen. Men hvis n var veldig stor, hvis det var alle norske bankkunder vi skulle sortere, så er det alle norske skattyter eller et eller annet sånt, da blir det nok valgt en annen sorteringsalgoritme. Så når n blir stor, så er det mye å si. Hvis vi ser, altså nå vil de selvfølgelig den her, de her er jo egentlig litt tåpelige nå da. For nå vet vi at taperlaget er øverst, og vinnerlaget er nederst. Så hadde vi sortert først, så hadde vi løst alle problemer. Men det kan jo stå der, den koden. Så, for nå vet vi at vinnerlaget er lag, antall lag, det siste. Taperlag er lag 1. Så det er forhold med sortering. Men som sagt, dette her, det gjorde vi nøyaktig det samme som det. Start med en dårlig verdi, finn det minste. Og så her bare bytter vi om. Nei, nå har jeg holdt overtid og alt. Nei, men det var bra. Men vi skal få sett i morgen, og da kan vi tenke litt på det her og stille spørsmål i morgen, så kan vi ta en liten diskusjon om hva vi egentlig har gjort. For vi har innført nå, både i går og i dag, har vi innført veldig mye, så vi nå ikke skal, vi skal bruke fremover da, uten å lage så mye nytt.